Velkommen. Vi skal i denne filmen omforme en sirkelligning for å se om den er en sirkel, og det skal vi gjøre ved fullstendige kvadraters metode. Vi har gitt en ligning som ser ut som følger. X i annen pluss 2x pluss y andre minus 6y er lik minus 1. Da skal vi se om dette er en sirkel og hvilke egenskaper den har. Og da husker vi kanskje at den generelle ligningen for en sirkel den så ut som følger. X minus x0 i annen pluss y minus y0 i annen. Det var da lik radiusen til denne sirkelen, ja. Så det vi må se nå er om vi kan få denne ligningen her til å passe på den formen her. For å få til det så må vi bruke en metode som kalles de fullstendige kvadraters metode. Og huskeregelen der, i hvert fall som jeg bruker, er at vi ser på B-leddet da, både for x-komponenten her og y-komponenten, at vi halverer, kvadrerer og adderer dette. Skal vi se hvordan vi gjør det. Jeg skriver opp ligningen en gang til. X i annen pluss 2x pluss y andre minus 6y er lik minus 1. Og da ser jeg på B-leddet, så skriver jeg om litt grann. X i annen lar jeg bare være pluss 2x. Og så legger jeg til et ledd. Og det leddet er halvparten av 2, altså 2 delt på 2, kvadrert. Så gjør jeg det samme på y-leddene. Beholder y annen minus 6y. Og så tar jeg og legger til 6, som jeg finner foran b, hvis jeg tenker i ABC-formelen, og halverer det, og kvadrerer det hele. Og dette skulle være lik minus 1. Men nå har jeg lagt det noe på venstre side av likhetstegnet, så da må jeg legge til det samme på høyre side av likhetstegnet, så da må jeg legge til 2 halve 1 pluss 6 halve 1, sånn. Da har jeg ikke gjort noe annet enn å legge til det samme på begge sider. Og så regner vi litt ut da. X i annen pluss 2x. 2 delt på 2 er jo 1, og 1 i annen er jo fortsatt 1. Pluss 1, der. Så har vi på den andre siden her, eller pluss, ikke den andre siden, men videre. Y andre minus 6y, og 6 delt på 2 er jo 3. I annen, og det blir da 9, så da legger vi til 9 der. Og minus 1 pluss 1 pluss 9, så da sitter vi igjen med totalt 9 her, minus 1. Ok, jeg kan jo bruke litt farger her. Hvis vi ser på dette her, så er jo det første kvadratsetning. Det kan skrives om til x pluss 1 i annen. Og den andre her, altså y-ledda, det er andre kvadratsetning. Da har vi y minus 3 i annen, kan det skrives om til. Og da ser vi at vi begynner å få noe som ligner på den generelle formen for en ligningen for en sirkel. Da kan vi skrive x pluss 1 i annen pluss y minus 3 i annen. Og det skal da være lik 9. Det var jo da r i annen, så da får vi at dette blir jo da 3
Ja, hvis vi skriver om det her. Og her har vi da ligningen for denne sirkelen, og den passer jo ganske bra med det formatet her. Kan vi si noe om hvordan den ser ut? Ja, vi vet jo at x0 og y0, det er jo sentrum av sirkelen. Så husk på at det er et minustegn foran her, så sentrum av sirkelen vil da ligge på x lik minus 1 og y lik pluss 3. Og så vil den ha en radius på 3. Så det er det vi kan si om denne sirkelen her.